at hele utfallsrommet må summeres opp til 1. En sannsynlighet må enda være mellom 0 og 1, eller 1, der 0 er inkludert og 1 er inkludert. La oss ta et eksempel på det her, for som sagt, for 10 dager siden, altså 6. januar, så hadde vi konteksamen i statistikk. Og det her er den eksamen, og den ligger ute på Himmel-X, så dere kan laste ned og se. Et av oppgavene der var noe som heter Newsboys problem, eller Newsvenders problem, som dere garantert kommer til å høre om i logistikk. Mange av dere er logistikere her. Logistikk i en eller annen form. Alle dere kommer til å høre om det, sikkert avisguttens problem, Newsvenders problem. Er dere som har hørt om det allerede? Nei, men dere kommer til å gjøre det. Og der er det en oppgave som blant annet gikk ut på følgende. Skal jeg blåse opp den som dere ser. Der har du en sannsynlighetsfordeling. Og så var oppgaven i eksamen for 10 dager siden. Vis at denne sannsynlighetsfordelingen er gyldig sannsynlighetsfordeling. Og hvis vi ser på løsningsforslaget. Så ser vi her hvordan det ble gjort. Jo, da må vi summere da. Her var det bare 5 hendelser. Eller 6 da, for jeg begynte på 0, 1, 2, 3. For da går det an å selge 0 aviser. Det er også en mulighet. Og summerer vi hele greia, så ser du at det blir 1. Så allerede nå så har vi gjort en oppgave som kan være potensiell til, som øvingsoppgave. Og hvis vi går tilbake igjen til oppgaven, så ser vi da at hvis noen av disse her hadde vært større enn 1, så kunne vi sagt umiddelbart at her er noe galt. For ingen sannsynlighet kan være større enn 1. Men vi ser altså 2 nederst der, da med 0, er det lovlig da? Det er lovlig. Det var en umulig hendelse. Det skjer ikke. Greit. Da slår vi opp alle sammen på side 61. Uniforme sannsynlighetsmodeller. Uniforme sannsynlighetsmodeller på side 61. Og da tar vi bare et eksempel da. Eksempel 1 først. Igjen så ser vi på et myntkast. Det er enten mynt eller krone. Og det har dere helt rett i. At det vet vi er 50-50, så det trenger vi ikke å gjøre så mye, si så mye mer om. Og men uniform betyr at de er like alle sammen. For den ene er 50% og den andre 50%, og når alle utfallene er like, så er det uniformt. Det er likt. Hvis vi ser på et annet eksempel, terningkast, så er utfallsrommet der, som sagt, 1, 2, 3, 4, 5. Og hva er sannsynligheten for å få en 4'er? En sjettedel, ja. Stemmer. Og hva er sannsynligheten for å få en 3'er? En sjettedel. Og så hvis vi da hver enkelt av enkelthendelsene er en sjettedel, og så summerer vi alle 6, og 6 stykk en sjettedel av, det er selvfølgelig 1. Som det skal og bør og må være. Men de tilfellene som har uniform, eller har like sannsynligheter for hver enkelt hendelse, det kaller vi uniforme sannsynlighetsmodeller. La oss se på neste eksempel på side 62. Det er myntkast. Og der ser vi at den begivenheten der som vi kaller A, det er altså 3 stykk enkeltutfall, og det er bare odde. Hvis vi spør, og her tror jeg vi vil skrive litt rann. Eksempel. Omega er lik 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Og er lik 1, 3 og 5. Dette
jo de odde utfallet vi har av en terning. Altså odde betyr at du ikke kan dele på andre enn en av seg selv. For eksempel 4, det et liketall, for at 4 kan deles på 2. 6 et liketall, for at hvis du tar 6 delt på 2, så får du 3, og da går det liksom opp. Men du kan ikke dele 3 på noe annet enn seg selv og 1, og få liksom et heltall. Så det her kalles odde. Så det å spørre om sannsynligheten P av odde, altså om du får et odde utfall og du gjør et terningkast, det samme som spør om P av A. Og det her egentlig en sånn tellesituasjon som vi skal komme tilbake til i kapittel 3 i forbindelse med kombinatorikk. Så jeg skal bare tjuvstarte litt på det nå, en tellesituasjon som vi skal komme tilbake til, som sagt, i kapittel 3 i forbindelse med urnemodellen. Og urnemodellen at hvis du ser på fotball-VM og skal trekke lag, så har du en stor urne, og så har du mange kuler nede i den. Og så kommer det en tilfeldig person og tar handen sin nede og trekker en tilfeldig kule. Det urnemodellen. Og da liksom kan vi her ha også en tellesituasjon der vi kan telle hvor mange utfall vi har. Og vi skal si mer om dette her i kapittel 3, men det antall gunstige stiger utfall, det på antall totalt, antall mulige. Nå jeg litt før min tid, men som sagt, jeg tror dere skjønner litt eksempelet, og så skal vi se på dem her senere. Hvor mange utfall har vi her? Altså antall. Og hvor mange mulige utfall har vi? Om vi skal få et odde antall, om vi gjør et terningkast, hva er sannsynligheten for at vi får da et odde? Jo, sannsynligheten for at vi får odde, det samme som at vi får enten en ener, treer eller femmer, og det per definisjon, og det per definisjon P av A. Hvor mange sånne muligheter har vi totalt? For gunstige, ja, hvor mange har vi, mange mulige har vi? Hva blir 6 tredjeler? Altså 0,5, ja. En halv, det stemmer. Så det her betyr at det her egentlig en tellesituasjon, og jeg vil si litt om det her, bare som en kommentar, og dere kan skrive det helt øverst på side 62, for der tror jeg dere har plass, øverst på side 62, her oppe, så skriv uniform utfallsrom. Ja, hvis vi gjør det skikkelig kompakt, så gjør vi der, implisere tellesituasjon. Pluss utfall ikke påvirker hverandre. Her står i teksten, men vi kan gjerne skrive det som en egen ramme, altså, for det er så viktig. Så skriv det at du er øverst på side 62. At dersom uniformt utfallsrom, og det er jo her, en sjettel, en sjettel, en sjettel, på alle. Og om vi tar en treer, om vi for eksempel gjør en treer først, og så gjør vi flere forsøk da, så vil ikke det påvirke om vi får en femmer i neste omgang? Så det ene ternekastet er helt uavhengig av det andre. Vi kan ikke si at nei, jeg fikk en treer i stad, så hvis vi gjør det her på nytt igjen, så får jeg sannsynligvis en treer da. Det er helt feil å tenke sånn. Det er fordi at terningsforsøket er helt uavhengig av hverandre, de påvirker ikke hverandre. Det skal vi komme tilbake til senere. Så nå er det her bare en liten oppvarming til kapittel 3, der vi skal gå gjennom det her i detalj.
Her et eksempel. Av 1000 kunder så det 862 kreditverdier. La oss si da at en bank som har den kundemassen. Og sannsynligheten for at vi, la oss si da at vi har da en stor kule, stor bolle med 1000 kuler nedi, og hver kule representerer en kunde. Og så tar vi opp en kule, og det å ta en bestemt kule, for eksempel kule nummer 830, hva sannsynligheten for at vi får akkurat den riktige, dersom vi har 1000 kuler nedi der? Det en tusendel. På samme måte som en terning en sjettedel. Og hva sannsynligheten for at vi tar kule nummer 77? En tusendel. Alt en tusendel. Så denne betingelsen er oppfylt. Ok, så man visste de trakk kule nummer 77 en gang. Han 77, og så legger vi tilbake igjen da. Jeg skal komme litt tilbake til etterpå, om vi tilbakelegging eller ikke. Men la oss si at vi legger tilbake igjen. Så vi har fortsatt 1000. Og så gjør jeg en ny trekning. Kan de si da at nei, fordi at jeg fikk kule nummer 77 forrige gang, så får jeg sikkert noe. Nei, det går ikke an å tenke sånn. Så er vi i urnesituasjon, så de fortsatt uavhengige, eller de påvirker ikke hverandre. Så det en tellesituasjon. Så hvis I da skal finne ut sannsynligheten for kreditverdi, så det her, det her oppfylt. Så skriv gjerne ned det her på side 62. Og da gjelder, det en tellesituasjon, antall gunstige, det på antall mulige totalt. Og det var 800, og hva var det? Kreditverdiet? 862, ja. Det på 1000. Og det 0,862. Ja, sånn. Der ja, flott. Takk. Og da spør jeg spørsmålet. Hva sannsynligheten for ikke kreditverdi? Dere enige I følgende? P av kreditverdi pluss sannsynligheten for ikke kreditverdi. Hva den? En, ja. Så tar vi en karen der og flytter den over. Så får vi P av ikke kreditverdi, det like 1 minus P av kreditverdi. Og det blir 1 minus 0,862, og det blir 'Så vi brukte vi den der formelen der, som sier bare det enkle faktum at kanskje greier å skrive inn her. Denne formelen, det var en av egenskapene til sannsynlighet, summen av hele greia av alle utfall. Eller sagt på en annen måte, P av omega er like 1. Summen av hele greia, det bare to tekniske ting å skrive på. Dette og dette det samme tingen. Den her bare litt sånn kompakt og litt sånn mer matematisk og hipp. Men det samme tingen. Så vi bruker det her som alle var enige om I forrige time. Det her som alle var enige om I forrige time. Her
her nå, og da greier jeg å finne de ikke kreditferdige. Bare en minus på en pann. Ferdig. La oss igjen bare ta et kort eksempel fra eksamenen for 10 dager siden. Og det her var egentlig et ganske likt eksempel da. Det her, du jobber som revisor på PwC. Og oppgaven var det at gjør noen stikkprøver på bilag for å finne feil i bilag. Og noen stikkprøver har feil, og andre har ikke feil. Så her det to mulige utfall. Right? Enten så har du feil, eller så har du det ikke. Vi stiller ikke mellom her, det mye feil og mye grov feil. Og det, enten så det feil, eller så det ikke feil. Han spør om det binomisk sannsynlighet, og det skal vi komme tilbake til senere. Det et veldig godt spørsmål. Det en del kriterier som må, veldig godt spørsmål det der, som må være oppfylt for at det her skal være binomisk, for at en spør om det her binomisk, og en av det at det to utfall. Så det et veldig relevant og godt spørsmål, men det ikke bare at det to utfall ikke nok. Det to andre betingelser som viktige, og det skal vi komme tilbake til i kapittel 7. Bra spørsmål. Og da var spørsmålet her. At hvis du tar 2000 stikkprøver, og så går 12 feil. 2000 stikkprøver, og går 12 feil. Hva er sannsynligheten for å finne en feil da? Hvis det her representativt, da, fordi vi sier det at her at vi antar at tallet representativt og viser sannsynligheten for den aktuelle perioden. 2000, det antall mulige. Så vi har mulighet til å finne 2000 bilag med feiler, det maksen. Hvor mange gunstige, ja, gunstig litt rart om vi snakker om feil da. Men hvor mange bilag hadde vi med feil? 12. Alle nå tar frem kalki, så regner du 12 del på 2000 og gir meg et tall. P av feil er lik antall gunstig del på antall mulige. Som er 12 delt på 2000. Hva får du? 0,006. Er det riktig? Sånn. Er det rett? Skal vi se på fasiten? Eller løsningsforslaget er det vi skal se på. Ja, så der. Stemmer det? 12 på 2000. Det var oppgave 1A. Tellesituasjon. Er dette oppfylt? Er det uniformt? Hva er sannsynligheten for å trekke en spesifikk kule? Hvis vi har 2000 kuler nede i urna vår. Hva er sannsynligheten for å trekke en spesifikk kule? En 2000-del. Ja. Ok, la oss si at vi putter den kula ned igjen, og så rører vi skikkelig godt rundt. Det at vi fikk et, la oss si at vi fikk et bilag med feil forrige gang. Kan vi da si at nei, vi får sikre et bilag med feil når vi prøver på igjen? Nei, de uavhengige. Oppfylt. Det en tellesituasjon. Antall gunstige på antall mulige. 12 på 2000, 006. Ferdig. Vi har nå kommet langt på eksamen allerede. Mengdelære, side 63 i kompendiet. Alle slår opp på side 63. Side 63. Hvor mange av dere har hørt om mengdelære før opp med han? Skikkelig høyt. 20-30%. Ja, da går jeg ut fra som om dere aldri har hørt om det før. Og at dette her er helt nytt for alle sammen.
Hvor mange har hørt om Venn-diagrammer før? Opp med hånd. Litt flere. Ja, eller kanskje det var omtrent det samme, kanskje. Venn-diagrammet, ja, det brukes bare for å visualisere det her med mengder. Og hvis vi ser det her nå, så skal vi nå bare se på noen figurer. Det vi ofte gjør, når vi har mengdelære, 2, 5, mengde, lære, side 63. Så det vi ofte gjør, det at vi har en firkant, og det hele utfallsrommet. Så det her vår verden. Det bare en firkantet boks. Og er det helt fargelagt, sånn som det her, så er det hele utfallsrommet. Og det 100%. Hvis vi har en begivenhet, hvis vi har en begivenhet innenfor der, så er den selvfølgelig, den må være innenfor verden, innenfor vårt univers. Og da ofte den med en sirkel. Hvis vi har her, altså en sånn en, og her. Da har vi en begivenhet. Men hvis vi har utenfor her, det kaller vi A not, altså ikke A, altså alt annet enn A. Da er det en greie her. A not. Det er jo sånn som brukes i vanlig språk, er det? Tror de. Not. Så den streken der betyr en sånn nekting. Jeg tror det Borat gjorde dette her. Brukte not en del. Men er altså den streken der, er altså en bar, A bar, bruker vi si A not. Og vi ser at det alt annet enn A. Neste figur. Da går vi på side 63, nei 64. A, B. A, B. Vi skal lære om et symbol som heter, det her kan vi skrive ned helt nederst på side 63, og vi skriver ned med en gang. Jeg sier 64 mener at det her er lik og det her er lik eller. Det må vi huske på. Når jeg ser sånne tegn som det der, som jeg enten har sett før eller ikke har sett før, så prøver jeg å lage huskeregler. Er noen av dere som har noen huskeregler for å ikke blande og eller? Ja, det jeg husker da, det at det går ikke helt opp heller, dette her, for jeg trodde kanskje det at smiley face var liksom og, for da får du begge deler, men det, den huskeregelen går ikke, ser du. Så huskeregelen min er at smiley face-regelen ikke går. Men dere kan lage dere egne, hva skal jeg si, personlige huskeregler, så dere liksom umiddelbart ser om det det ene eller det andre. Mange har sett de symbolene her før. Ok. Ok, men da lager ikke noen nummer ut av det. Ja, jeg vil ikke gjøre sånn tre. A og B. Hvor er det han i den figuren der? Ja. Ja, overlapp. Så det her... Jeg synes jeg er en god huskeregel. Det her sier noe om overlapp. Står det i kompanien der? Ja, det gjør det, ja. Så dette her er et mål på overlapp. Hva er A og B her da? Hva er overlappen her? Det er ingen overlapp. Så her er A og B. U, det er altså en tomme mengde. Altså ingenting. Ja, hvorfor skriver vi ikke null da? Jo, for det at i mengdesammenheng så er nulleren en ø. Det er for å skille mellom
tall og mengder. Så Ø er en tomme mengde. Det er ikke et tomt tall, eller tallet null. Det er en tomme mengde. Om vi tar og snur det tegnet her, og tar eller. Hvis vi tar eller her i stedet for, hvilken område er vi på da? Da det der eller, så her er vi innenfor. Man har en både og. Man fortsatt inne i en av dem. Og hvor den her da? A, noe til å si. Ja, det riktig. Sånn. Nå kommer her. Ja. Sånn. Er dere så lyst til å rekke opp hånda og fortelle meg hva brukes Venn-diagram til, eller hva ser dere for dere at det kan være fornuftig å brukes til? Det for å visualisere sannsynligheter. Og vi skal få flere eksempler på det. Første eksempel er på side 65. La oss slå opp der alle sammen. 65. Og vi går tilbake til terningkast. Så hvis vi ser på terningkast, ABC. Nå tar jeg og definerer med hendelser. Det her... Ja, det er dessverre ikke en odd hendelse da, men det er en hendelse 1, 3, 4. Det kaller jeg hendelse A. Nei, begivenhet, beklager. Begivenhet A. Bjørnar, det kaller jeg begivenhet når vi får 1, nei, 3, 4 eller 5. Og C er at vi ikke får 5. Hva det skal stå inne i klammeparantesene der. Og når det gjelder mengder, så har vi sånne krøllparanteser. Det er bare sånn konvensjonen er i forbindelse med... Det er bare sånn konvensjonen er i forbindelse med mengder, at vi bruker krøllparanteser. Hva skal stå inne i her? Altså alt utenom 5. Bra. Og nå ser du at det kan være greit å visualisere dette her. For her har vi liksom ringer rundt hendelsene. Og du ser det at tallene kan være greie å ha, og de er greie å ha selvfølgelig når vi skal regne på ting. Men når vi skal liksom prøve å få oversiktsbildet, så kan det være greit å visualisere det. Dere husker den der videoen fra BBC som var 4 minutter med inntekt og levetid? Der var det 120.000 tall. Hvis du får det på en CD, så har du ikke oversikten. Men hvis du får visualisert det og plottet det sånn som Hans Røsling gjorde på den videoen, da forstår du hva det her dreier seg om. Og det er det samme med Venn-diagrammet, er det at da skjønner du litt mer når du visualiserer dem og plotter dem. Så på samme måte som det er gunstig å plotte et plott, så er det også gunstig å tegne et Venn-diagram i forbindelse med mengderegning. Da skjønner du litt mer hva det dreier seg om. Hvis vi skal ha A og B, hva som er A og B her? Hva som er A og B? Ser vi det? A og B? 3 og 4. 3 og 4, ja. Det er helt rett, for vi ser at 3 og 4 er både her og der. Så det er 3 og 4. Hvis vi tar A eller B da,
A eller B? Hva A eller B? Ja, jeg tror det var rett det som sagt. 1, 3, 4 og 5. 2 da? Hvorfor ikke 2 med? Hvorfor 2 ikke med i noen av dem? Så 2 her og står utenfor, utenfor i begge tilfeller. Så da ikke 2 med. Så A eller B. Og når eller så det sånn som det her. Bare det med i en av dem, så det greit. Så det her eller. Ja, eller. Ser dere at vi visualiserer og eller? Altså, unger, når de er små nok i hvert fall, så forstår de ikke forskjell på og eller. Vil du ha is eller brus? Ja. Altså, da mener de kanskje begge deler, men de skjønner ikke forskjell på og eller. Men dette er bare et tankeeksperiment. Hva om vi hadde, litt tullete sagt, laget et venn-diagram til dem? Så kan det hende om de har forstått det bedre da? Det vet ikke da, riktig nok. Det kan man prøve, dere som har unger. Men det her er faktisk bare en måte å visualisere og eller på, blant annet. Venn-diagram kan brukes til mye, blant annet vi kan visualisere og eller. Så kan vi gå på, skal vi se, har jeg visualisert C? Ja, det har jeg, det har gjemt seg bort. Ok. Bare lyst til å prøve det helt til slutt. C not. C not, hva det? C not. Det 5. Det rett. Nå skal vi ta frem papir og blyant, for nå skal vi regne på dette her. Og det er da ting begynner å bli artig, synes ni, og det er da vi virkelig kan bruke det her til noe. Så la oss slå på side 67 alle sammen i kompendiet, side 67. Altså 2, 6, regning, regning med sannsynlighet. Det er altså side 67. Og så skal vi starte med en ekstremt viktig definisjon, som er disjunkt. Og er det noen som har hørt om ordet disjunkt før? Ja, 15% kanskje? 10? Ok, da definerer vi det. A og B er disjunkt. Dersom A og B er en tom mengde. Så det her er altså og er disse her to disjunkt? Nei, er disse disjunkt? Ja. Så det her jeg vil faktisk si overlapping her nå. Har jeg skrevet det her? Disjunkt er samme som ikke overlapp. Så jeg tror ikke jeg står i kompendiet gjør det det. Og hvis jeg ikke gjør det, så skriv det her inn på definisjonen på side 67. Skriv opp dette med en pil. Disjunkt, ikke overlapp. Så disjunkt betyr rett og slett ikke overlapp, at de ikke kan inntreffe samtidig. Og da er vi i stand til å gjøre addisjonssetning, og da kaller jeg setning. Og det her er ikke en definisjon, for nå har vi vet i forskjellen på en definisjon og en setning. En definisjon er bare noe vi bestemmer oss for.
at ikke overlapp, det lager oss et kult ord. Og statistikerne har funnet ut at okay, vi kaller ikke overlapp for disjunkt. Det bare en definisjon. Navngivning. Og det trenger ikke bevises. Men nå har vi mye apparat her nå, innan forstand at vi har en del definisjoner, og vi har en del egenskaper til sannsynlighet, og til sannsynligheten til en hendelse, til en begivenhet. Og da får det her visse konsekvenser, som litt dypere, og som bevises. Men vi skal ikke bevise det, for vi forstår det ut fra stirremetoden egentlig. Dersom A og B er lik den tomme mengde, altså ikke overlappe, så P av A eller B er lik P av A pluss P av B. Det her kalles den spesielle addisjonssetning, og er en av flere viktige setninger vi skal lære om i sannsynlighetsregning. Hvorfor tror dere at det kalles addisjonssetning? Er det noen som kan tippe hvorfor det har fått det navnet? Addisjonssetninga, hvorfor tror dere at denne setninga her har fått navnet addisjonssetninga. Det er helt riktig, og det som blir sagt oppe i salen her, er fordi vi legger dem sammen. Vi adderer bare sannsynlighetene rett frem. Så hvis dere vil, så kan dere skrive en pil ned dit. Addisjon er jo pluss. Så det er jo rimelig å kalle for en plussetning for addisjonssetninga. Men det her betyr at det en sammenheng mellom, altså addisjonssetning, det har noe med eller å gjøre. Og det er faktisk viktig at dere får med dere. At det her addisjonssetninga, det har noe med eller å gjøre. Så dere kan gjerne på side 67 skrive ligning 250 at, eller i setninga øverst der nå, at addisjonssetninga, det har noe med eller å gjøre. Det sier noe om eller-sannsynligheten. Og under visse betingelser, disjunkthet, så blir det bare plussing, altså addisjon. Så eller og pluss har noe med hverandre å gjøre, kan du si faktisk i sannsynlighetsregning. Eller og pluss har noe av hverandre å gjøre. Men det her forutsetter en ting, og det er at de ikke overlapper. Og vi skal forklare hvorfor senere. Det blir klarere når vi tar den generelle addisjonssetningen, altså den store broren som gjelder alltid. Lillebroren, den spesielle, den gjelder bare under visse forutsetninger. La oss ta og gå på et eksempel. Nei, det skal vi ikke gjøre. Jeg tror vi tar friminutt først.